ta denne. Oi, med den. Har vi fått besøk her? Hva skjer? Jeg sitter barnevakt. Hvorfor det? Nei, altså, jeg klarte ikke helt å få med det hun, Ida snakket om, for hun satt med puppen ut hele tiden. Så... Du skulle pule og ble barnevakt? Tydeligvis. Men det fortsatt ikke for sent, for å si det sånn. Du, nå har jo han... Han har jo bæsja. Jeg kjenner jo helt hit. Litt sånn søtelig sånn sennep, Dijon fransk med honninger. Ikke ha den på sofaen, da. Ja, men det er jo på teppet her. Ja, men det setter seg partikler. Oi, da. Du, har du tatt med flaskeposten? Ja, den ligger i bagene. Har du den med? Ja. Kan du få litt bærebys?